oppgave om sparing, og vi har satt opp oppgaven her, 5.52. Innskuddet er på 5.000 hvert år. Den kan vi bare glemme forløpig. Mens vekstfaktoren er på 1,03, det står i oppgaven at det er 3% rente nemlig. Og dette er jo sånn som må sitte, folkens, når vi skal regne sånn sparingsoppgaver helst. Da, for da kommer jo, da det jo noe som vokser. Når vi sparer så vokser noe, og da bruker vi vekstfaktor. Og vekstfaktoren til 3% er 1,03. Skriv ned vekstfaktoren til 21,5%. Bare skriv det ned på regnearket. Det er kommer vi til senere. Ok, da vet vi at 3%, det har en, det er vekstfaktoren til 3% er 1,03. Og trikset, det geniale, jeg blir ikke helt ferdig med det, fordi at det geniale med det, det er jo at du kan sette inn da, nå har jeg lagt den til tall, ser dere, så vil jeg ha den til prosent, 3%. Og hvis du har laget en sånn formel, så kan du bare endre den til 5%, ikke sant? Så endrer den seg 7%. 11,32%. Og så må du gjøre noe med decimalene for å få med alt. Sånn. 55%. 11,55. Gjør dette så har dere det liggende. Ok. Da er oppgaven sånn. 5.000 hvert år. Hvor mye har hun i banken like etter at hun har satt inn det tredje beløpet? Ja, da må vi bare begynne igjen denne. Vi begynner med, setter inn 5.000. Så etter, jeg vil si etter første år, så har hun 5.000 gange vekstfaktoren. Altså etter ett år da. Så setter hun inn 5.000. Det vil si at hun må legge de til, ikke sant? Legge til 5.000. Nå kan det hende dere vil gjøre dette på en annen måte. Men altså, når det har gått ett år, så settes det inn 5.000 igjen. Da er vi oppe i 10.150. Men etter to år da, står det annerledes her, så har vi... Ja. Det står i oppgaven at hun setter inn 5.000, og så får hun 3% rente, så etter ett år da, så har hun 5.150, og så setter hun inn 5.000 til. Så da bare legger jeg de til. Altså jeg tar det hun har på, i konto, og så legger til de 5.000. Da får jeg 10.150. Etter to år så vil hun da ha hatt renter av hele beløpet. Derfor så tar jeg renter av det beløpet der, ikke sant? Jeg tar den gange vekstfaktoren. For det skal stå i banken det året, og da vokser det med den renta. Så får hun vel 5.000 til. Da må det bli den pluss den. Og etter tre år da, det var vel etter tre år, var det det? Ja, hvor mye har hun i banken like etter at hun har satt inn det tredje beløpet? Altså nå har vi to år da vi setter inn det andre beløpet. Og så setter vi inn det tredje beløpet, det blir da der. 20.454. For det er begynnelsen av... Det. Ja. Men vent litt, nå må vi se, jeg må ikke rote det til her.
Altså, her har vi lagt til det andre året. Unnskyld, vi var litt kjappe nå. Jeg var litt kjapp. Dette andre året har hun satt inn det beløpet. Må vi se. Gange det med 1,03. 15.009. Men da har hun altså, jeg mener at det de spør etter, det er 15.454. Skal vi se, vi tar pause. Ok, og da fortsetter vi. Og her har det nemlig gått 3 år. Og så skal vi legge til de 5.000 igjen. Den pluss 5.000. Da har vi kommet til 20.918. Så skal det stå i 1 år. Den gange 1,03. Og da er vi oppe i 21.545. Og så skal vi legge til 5.000 en siste gang. Og da er det femte gangen det er satt inn. År. Her er det femte beløpet satt inn. Her er det fjerde beløpet. Andre beløp. Og så videre. Her er det første året satt inn, eller her, helt her oppe. Så dette kan gjøres på flere måter, men dette er en av de. Hvis dere nå tar vare på dette, så vil dere ha dette med dere òg til en prøve. Og det betyr altså at på A, etter at det tredje beløpet er satt inn, har hun 15.454 kroner. På B, etter at det femte beløpet er satt inn, har hun 26.546 kroner. Ja. Denne, for de som er interessert i det, så er det utregningen da for 5 beløp. Det går an å gjøre det sånn, men det er en sånn nokså kronglete og lang formel for å komme fram til riktig beløp. Men det er en annen måte å gjøre det på. Men det er litt vanskelig å holde styr på hvor langt den er kommet i systemet og sånn, så det får en bare, må bare prøve seg fram, prøve å tenke riktig, så kommer en til det til slutt. Her er akkurat femte beløpet satt inn. Ok. Det var det.